Dæven! Den var svær, da. Den var svær. Det var... Oi, oi, oi. Se på de klørene. Det var fin, da. Ja, kjempefin. Wow, ok. Nei, men det jo helt rått, da. Da har vi to, da har vi altså to. Da har vi to. Ja, ja, vi får flere. Ja. Han satt og spiste på en svær fisk. Han gjorde det, ja. Ja. Jasse, da. Det var en svær hav på en torsk, så du så. I alle da. Ja, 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 råtassen selv. Fy fader. Satt her og mebla opp fredag torsk. Ja. Thank you.